plass søndagsmorgenen sin. Det er nydelige saker. I dag skal vi da på Oddkamp, og ikke nede på Skagerrak Arena. Nei, vi skal til Drammen. Jeg vet, det er ganske sjukt. Altså, dette er min første bortekamp med Odd, rett og slett. Det er min tredje kamp borte fra Skagerrak. Ja, jeg vet, jeg beveger meg sjelden vekk fra dette stedet. Men nei, jeg gleder meg skikkelig. Altså, Strømskose er jo nesten like dårlig form som det Odd er. Så ja, jeg tror det går bra, rett og slett. Vi er jo også på spektakulært vis dårligere på hjemmebane enn vi er på bortebane, så... Dette bør jo egentlig ha ganske gode forutsetninger. Jeg og Sondre tar turen sånn rundt 3:30, og så må vi kjøre bort, og så tar det 1,5 time, og så begynner kampen 6. Men før det må jeg redigere en liten smule. Jeg må dra om nøyaktig 5 minutter, denne er snart ferdig, og denne er også snart ferdig. Endte med at vi også ble 3 stykker, så det er enda en kompis som blir med, det blir bare god stemning. Forhåpentligvis kan vi ta med oss 3 poeng hjem fra Drammen. Heia, Odd! Nei, men vi må finne ut hva det heter. Hva skal vi kalle den? Hva skal vi kalle den? Sondre. Sondre. Solen skinner, og nå skal vi til Drammen til Martin Ødegaards hjemby. Vi skal se på Martin Ødegaard nå, vet du. Og gi Fossum. Velkommen inn i min Toyota Corolla, Caddo Tix. Ja, se nettopp. Se, det er en mann som setter pris på fine biler. Nei, men da nærmer vi oss. Kampen begynner 6. Klokka er bare 5. Men vi finner nok på noe morsomt å gjøre. Kjøpe mat eller noe. Er dere sulten egentlig? Ja. Ja, da finner vi noe mat. Og så skal vi ha score predictions. Jeg tror da at Odd vinner 7-0. Vi vinner 2-1. Hva spår Sondre? Jeg spår faktisk det samme. Oi, ok, greit. Og Mattis spår? 1-1. 1-1? Kjipt. Det er Mattis. Hvor mange tror vi kommer på stadion i dag? Hvor mye til å holde her? 7. Ok, da satte vi på 7. Da var vi på feil uke. Stod og ventet i gode kvarter for å... Må gå rundt. Det er nydelige saker, det. Han klubber. Han sitter helt alene. Stakkars Mattis. Nå skal Mattis kose seg. Nå skal guttene kose seg. Sånn. Supert. Godse på Marin Lyst. Ser om Odd har slitt med det. Og se det her. Se der. Før startet, og drøye 10 sekunder før Bentley var der! Det burde jeg sånn. Det er den kjempeste sesongen så langt. Ja, men det var jo en veldig god start på kampen. Oi! Hallo? Jeg trodde vi hadde blitt gode. Det er dårlig tid, men også vinner med Kiwi. Nei, jeg rekker ikke å spørre om han skal ha pose igjen. Ja, han pose. Det startet veldig bra. Det har gått litt mer tråkig etterpå. Dette fjeset reflekterer kampen. Det gjør dette også. Bare Flytpark og jeg melder i scoring. Er du enig? Er du enig, Mattis? Det blir scoring. Det blir scoring. Nei, de faller som flue, jo! Det var noen veldig gode første 5 minutter, spesielt det første, og nå har det blitt litt tråkigt. Det er ikke mye som foregår på overtiden, for å si det sånn. Det her er en tørr andre gang. Vi legger oss bakpå, vi har 1 poeng i kampen om sølvet. Gir ikke noe mening, etter min mening. Det er det beste noen har gjort denne omgangen her. Det er en lykkens dag på start. Gratulerer alle Kristiansandere. Heldig at Jonathan Pær vinner bare som beste. Og så kan han vipse 5000 spenn til en random klubb. Dritbra kamp, tenk han. Hjelpeskare. Shit!
Det Snorre Rød. Ah, det trangt da. Ah, det Mattis han heter riktig. Nå fyker vi av gårde til nærmeste bensinstasjon. Og så skal Mattis ha en forbannet svær burger. Og det skal jeg også. Æsj, hvor stygg han? Æsj. Nei, ikke mer, æsj. Kom på ydmyke 200. Ok, da tar vi outroen sammen, Sondre. Nei, men da ble det uavgjort, 1-1. Han her skal gjøre oppgjør mot alle som våger å ta poeng mot Odd. Nei, men 1-1, det et ordentlig resultat. Kan fremdeles bli sølvplass, men nå må vi begynne å vinne litt mer. Fremdeles håper jeg dere har likt denne vloggen. Legg igjen 500 likes for en ny video i morgen. Mitt navn er Sondre. Dette en retard. Og vi snakkes.